Eller er det ikke opp igjen? Kanskje vi har brukt opp? Ja, det er tatt ut i morgen på det. Det låter for det, det synes. Bok som ble skrivet med navnene på alle de som ikke fikk se de bildene i den boka på det treffet. Ja, det ble litt komplisert, men altså i hvert fall, alle fikk se de bildene i denne boka. Det var der det begynte, og... Ha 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 ha!